alle vet, så hadde jo ikke toppidretten vært det samme hvis det ikke var for bredden. Vi har fått tak i en representant fra grasrota, nemlig herr Hefner. Ja, Hefner, det har jo blitt mye slåbrok og damer opp gjennom årene, og mange vil kanskje påstå at du er best uten baller. Hva tenker du selv om det? Ja, det er ikke så lett å intervjue en vinnerhest. Det er mye lettere å bli en vinner. Kan jeg... Hvor gjorde du av den nå, da?